Eddie har fått baby! Er hun ikke søt? Hva heter babyen din, Eddie? Heter hun eh, Dokke-Lise? Hva vil du leke med dokke, Eddie? Vil du leke at du, at du At du bæsjer i bleia! For det gjør babyer. De bæsjer i bleia hele tida, de. Ja, vi de leker det, da. Sånn. «Dokke Lise gråter! Eddi, hva har du gjort? Dokke Lise gråter jo. Var du slem, Eddi? Hm, nei. Eddi var ikke slem. Men, men hva skal vi gjøre, da? Hm. Jeg må trøste! Sånn Eddi vil også trøste. Sånn. Å, så så, Dokke Lise. Det går bra. Huff a meg, dette var ikke noe gøy. Å, jeg hadde glemt at babyer gråter hele tida. Å, oh, nå er Dokke Lise glad igjen! Hørte du det? Hun lo! Du klarte det, du, Eddi. Du trøsta Dokke Lise så hun begynte å le igjen. Du er flink. Sånn, nå kan vi skifte bleie. Vaske, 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 vaske. Sånn. Nå er dokke Lyse helt rein, og ikke lei seg mer heller, nei.